Hallo folkens, Philip Eltrust her. I dag er vi tilbake med et Ghost gameplay. Jeg måtte bare kjøpe det. Jeg sa til meg selv og til andre at jeg ikke kom til å kjøpe det. COD-tiden er over. COD har gått ned, ass. For jeg har hørt så mye dårlig om Ghost. Men jeg har alltid likt COD. Jeg har spilt alle spillene. Så jeg tenkte jeg må bare kjøpe det. Jeg må bare vite om det er bra eller ikke. Så jeg kjøpte det på lørdag. Og det var jævlig bra. Det var, etter min mening, et av de bedre kodespillene som jeg har prøvd. Jeg har prøvd alle, så det er et av de bedre kodespillene. Nei, det var bare bra, egentlig. Jeg likte følelsen. Det var litt sånn følelsen av kod 4 blandet med MV3 blandet med Black Ops 2. Og så alt var litt sånn grå farger akkurat som kod 4. Nei, Jeg kan egentlig ikke si helt hva det var jeg likte med det. Jeg bare likte det. Det var et bra spill. Det tok meg litt tid å komme liksom inn i det. Jeg har bare spilt noen få games. Og i bakgrunnen nå så er det mitt første game. Så jeg hoppet rett på å komme hjem og recorda. Så dette er første gamet. Jeg tror jeg går 13 i 11 og sånn. Så jeg synes det er greit i første. Jeg har ikke spilt COD på lenge. Men jeg synes det var greit i første. Men det var rett og slett et bra spill. Det var fint å se på. Detaljene var greie. Det er jo, jeg leste at det var samme kjerne da, eller samme prosessor og et eller annet som forrige COD, Black Ops 2. Så at da, grafikken og ytelsen er det samme. Men jeg bare likte måten det så på, og måten det føltes. Høres litt jævla corny ut, jeg vet det, men det er bare, jeg liker det. Så i bakgrunnen så er det jo første Coldplay da, som jeg sa. Det var... Jeg var litt noob, jeg visste ikke helt hva alt nye var. Jeg visste ikke helt hvilken gun jeg skulle prøve. Så det var litt sånn, bare sånn try and fail liksom. Trial and error heter det. Men så vi fikk streama i helgen da, med jeg og Spix hadde en stream, og så inviterte vi Indian og Stormlash på streamen. Så det var jo fette nice. De kom på, vet du, vi preka litt og gama litt da med Stormlash. Stormlash spilte Indie, spiller ikke Minecraft League. Men mens vi spilte, eller Minecraft, herregud, mens vi livestreama, så ble vi spurt om Ghost tips, og Indie er spillet Ghost som bare rakkeren. Så han har noen tips da, så jeg recordet det. Så hvis dere har lyst til å se noen tips, noen ghost tips fra livestreamen, så kan jeg godt legge det ut på YouTube, for det er jo mange bra tips til ghost, hvordan man kan få, hvordan man blir bedre i det. Så det fikk jeg, fikk recordet en del med Indie. Stormlars, jeg livestreamet når Stormlars var på, men livestreamen klikket. Jeg fikk ikke hørt lyd fra, lyd fra PC-en, eller Skype. Så den måtte jeg egentlig bare stenge, og så bare livestreame jeg på Spix i en livestream. Link i description. Akkurat mens jeg snakker nå, så holder Spix på å livestreame. Så jeg kan linke livestreamen hans og YouTube-en hans i kanalen. Livestreamet også med Ken og Jason, Ken Gaming og Spose HD. Så jeg kan linke alle sammen, Indie, Stormer, Spose, Ken og Speaks i description. Sjekk dem ut. Subscribe, de er noen kule karer. Tre av dem er jo gode venner, og to av dem er jo kjente norske YouTuber. Som du burde ha hørt om, hvis du ser på meg i hvert fall. Altså, når folk tenker sånn at jeg har 2000 subs, så jeg tenker selv, wow, men så tenker jeg over det, men nei, det er egentlig, det er jo, i norsk, på norsk er det jo en del, men nå er jo mange subs av min engelske da, for nå har jeg jo akkurat begynt med norsk kommentar, men en del av subsene mine er engelske. Så jeg får ikke så mange views på de norske her, men jeg holder på å bygge opp norske community på kanalen. Nå holder jeg jo med masse collabs med norske folk. Unnskyld at den ikke har lang lyd. Nå kommer Nordkraft. Det er en ny serie vi holder på med. Det er Hunger Games da, med fire stykker.
på en server som heter Nordkraft, som er Spik sin server. Hvor det er da om å hindre det andre laget i å komme til end, the end. Det er om førstemann å komme til the end. Så det er liksom konseptet på Nordkraft da. Jeg har rekord av 6 episoder, 6-10 minutter episoder, som vi holder på å rendre akkurat nå, mens vi snakker. Og vi er ikke helt langt ifra ferdig. Så er det julekalenderen, launcher 1. desember. Minecraft julekalenderen med masse YouTuber. Det kommer til å bli beste julekalenderen du noen gang kommer til å få. Altså, jeg husker når jeg var sånn mindre, så fikk jeg sånn der pakke julekalender og sjokolade og sånn. Jeg kjøper fortsatt sjokolade, men det er bare fordi det er sjokolade, og jeg liker sjokolade. Men før var det sånn, da jeg var liten, så var det så morsomt å få det, liksom. Men nå er jo dette dagens julekalender, det er digital julekalender, Minecraft, for deg. Det er superkult akkurat det julekalenderkonseptet, altså. Det... Jeg råder alle å se på det, alle, i alle aldre. Om du er 5, om du er 40, om du ikke er blitt født enda. Be mora di om å legge PC-en på magen, og så kan du høre. Det kommer til å være på en måte en build-server, men de 7 første dagene, jeg vil ikke røpe for mye, men de 7 første dagene skal være creative, og resten skal være survival. Så på de 7, den første uka av julekalenderen, altså første til og med 7. desember, skal være creative, så vi lager en by. Og hus, og så resten av julekalenderen, så kan vi overleve. Så blir det livestream da på 24. desember. Livestream og giveaway. Så dette blir jo, jeg har masse store planer for YouTube. Men ja, nå må jeg stikke, folkens. Jeg håper dere likte commentary. Jeg har vært Philip eller Trust. Peace out.